Indre bane fra Asker Skøyteklubb, Runar Jåtun Frøy.
Ytre bane fra Trondheim Fødeklubb, Christian Vårvik. Han har 1.77 av Stavanger, fokusert Christian Vårvik, 1.78-12 på Hamar forrige gang. Begge disse også personer rekordet fra Hamar. Kom igjen nå, Christian, kjøre! Fin oppe, Christian! Ja, 25-7 på Vårvik, 25-8 på Trøy. Christian Vårvik var i mål på 1.58, og det også sesongens beste. Femte par, indre bane, Raskøy Skøyteklubb, Anders Bjerkreim fra Lien. Og ytre bane, også Raskøy Skøyteklubb, Einar Støving Fagerstein. Og her har vi en del av det.
disse ti så langt. 1.51.89. Og det vår beste. Anne Fjørgren for meg. 1.55.86. Vi er klare med par nummer 6. Indre bane fra Gjerstnes idrettslag. Martin Bjerknes. Yttre bane fra Horn idrettslag. Henrik Fagerli Brugge. Tatter du et tenn da, så kunne jeg tørre å si det. Thank you.
Sauer, så Rasmus her i åpningen. Du blir det tre, det var små tider og kan bakes der. Ja, og fire tider bak. Johan Alte, 700 meter. Det går innan på 51-8, 57-5, 5-4 bak Agnestein. Og Henrik passerte på 53-4, og det 27-7. Neste par skal vi ha Kristoffer Bagnerøkke mot Henrik Hammerhøy. Ja, og Henrik, 1-22-2, Bytte litt med Ivar, altså han slapp å sitte alene hele tiden. Ja, Ivar bytte alle!
Det er vaskin nå. Det skal være unødvendig for meg å drive og ringe for at du skal være vaskin, vet du. Tyst! Hæ? Ja. Vi kjører 33. Thank you.
Thank you.
1,20 og Håvard holder for orden 1,49,55. Det Håvard først, 24 blankt. Og 24,3 på timen til Melisse. Det er klart at det er Her har vi gitt oss passingsbrett. Vi kan passe 6 på Håvard, og det er 26-6. Har vi da to tider bak Håvard Løkke? Og gjør det til Kristine, det var 25 etter 80 på 3. Thank you.